Og så, mine damer og herrer, velkommen tilbake, Frida Magnusdottir! Det var forventninger i lufta da 36 år gamle Frida Magnusdottir redebuterte for Avaldsnes da Hjemmelaget tok imot Kolbotn på lørdag. Selv om det nedrykkstrua Østlandslaget ga god motstand og virkelig trua Avaldsnes ved å utligne til 1-1 rett før pause, var det Hjemmelaget som trakk det lengste strået til slutt og vant fortjent 2-1. Hjemvendte Frida Magnusdottir får æren av å starte det flotte angrepet, så ender med at australske Katrina Gorry gir Avaldsnes en 1-0-ledelse etter 37 minutter spill. Katrina Gorry, what a rocket! Yeah, I've been practicing them in training, so I'm glad one finally came off. How important was this victory today? Yeah, it was really important. We want to get to the top, so each win, every point counts for us. So, yeah, keep on going. Elise, kom der bokstav! Elise, kom der bokstav! Elise, i boks! Og når Elise Thorsnes omsider kommer seg i boks, så er det 32-åringen som sørger for seiersmålet, som gjør at Avaldsnes fortsatt kjemper om edelt metall i toppserien. Du hadde en flott scoring, men han var vel muligens noenlunde ferdig scoret, det innlegget der fra Olau? Ja, det var veldig fint innlegg, men når det gjelder meg, så er det ikke noe som er ferdig scoret på HV, så jeg er veldig fornøyd med å score på HV, for det er ikke så ofte det skjer, så ja. Hvordan var det å få en gammel lagvenninne med igjen i dag, altså Frida? Nei, hun var frisk, hun. Det ser jo bare at en kan holde på en til en 36, så det var kjekt å ha henne tilbake på banen, og da en ser at hun fortsatt har mye fotball i seg, så bra i trøkket, og kjekt å ha med på trening, og ja, kjekt med litt eldre dame i lag også. Det betyr jo at du kan holde på en 28 sesonger til det. Ja, det var det. Ja, 28 vet jeg ikke, men hun holder seg godt og bidrar godt i dag, så det viser jo bare at det går an å få en unge og komme tilbake. Så ja, det er bra. Ja, Frida, litt overraskende. Kanskje så startet du kampen i dag. Hvordan var denne opplevelsen å få spille for Avaldsnes igjen? Det var veldig kjekt. Jeg har ventet for kampen i 2 uker nå, så ja. Veldig kjekt å komme seg i drakten igjen. Og i enkelte angrep der så var det akkurat som å se gamle gode Frida, flotte innlegg og så videre og så videre. Ja, jeg gjør mitt beste i dag, og jeg er veldig fornøyd at vi tatt 3 poeng i dag, så veldig bra. Du ble byttet ut etter hvert. Ja, måtte du bare det, eller hadde du hatt krefter til å spille hele kampen? Jeg hadde jo krefter, men det er bra at noen andre kommer inn og gjør laget sterkere. Etter å ha kommet så godt i gang her nå, jeg forstår det sånn at du utelukker ikke at du kan spille her lenger, flere sesonger, hvis du får tilbud? Ja, jeg vet ikke, men jeg skal bare se og nyte de 2 månedene som jeg skal være her. Og lille Magnus på 2 år, han var til stede her i dag? Ja, han er der. Altid stolt av mamma? Ja. Gamle mor, nei. Ja, gamle mor. Ja, Thomas, det blir aldri noen store fotballkamp dette her, men dere kneker dere til 3 voldsomt viktige poeng. Ja, det er kanskje ikke noen stor kamp, men som du sier, det er 3 poeng som gjelder, og det får vi i dag, og det var det aller viktigste. Du snakket nettopp med Frida her. Hvordan var det å ha Frida Magnusdottir tilbake? Nei, det er fantastisk. Du ser jo Frida, hun kommer inn og leverer fra start av, og hun er et viktig signal, synes jeg, som kommer inn og markerer seg på den måten hun gjør, og så lenge hun har krefter, så herjer jeg litt med dem, så det er veldig bra. LSK, loss. Kjemlikken, loss. Good stuff all around. Hva tenker du om tabellen her nå, i og med at både Lillestrøm og Sandviken tapte i dag? Nei, det er bare å ta imot med åpne armer, det er pluss for oss at de andre taper, det er absolutt. Hva tenker du om resten av sesongen her? Nå føler du at dere er et lag i form, selv om dere ikke viste det fullt ut i dag? Ja, jeg føler det egentlig. Det er ikke noe fin kamp, men vi jobber knallhardt for hverandre, og det er all honnør. Men det er vel egentlig ganske uinteressant hvordan kampen er når dere bare sitter der med 3 deilige poeng. Ja, det er helt fantastisk. Herlig. Det var deilig. Ja, det var riktig også.